Du kan fint føde sånn på kne i fødeseng også. Kjennes det greit ut å stå sånn? Ja. Det er god avstand mellom beina her, og er veldig god oversikt, og vi har ikke noe press mot bekkenet, og flott. Sånn kan du stå når du trykker og får ri, og når du ikke har ri lenger, så hviler du deg på saccosekken. Du kan også sette deg litt tilbake når du ikke har ri, hvis det føles bedre.